Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag så har jeg en matinnkjøpsvideo til dere. Jeg har vært på Eurocash i Sverige, og der var det mye bra tilbud som jeg tenkte jeg skulle fortelle dere litt om, og vise dere hva vi har kjøpt. Det første jeg kan snakke om er den sekken med løk som er bak der. Det er en 5 kilo sekk med løk, og løkene var egentlig ikke så store, noe som jeg likte veldig godt. Den kostet 20 kroner. Noe som jeg synes er en fantastisk pris. Pia og jeg bruker mye løk, så tenkte jeg, vet du hva, jeg tar med meg den, ja. For det går med. Så fikk jeg 1 kilo gulrøtter til 5 kroner. Så fikk jeg disse små søte champignonene til 12 kroner. Og jeg har tenkt å bruke dem i en stuing, eller kanskje en suppe eller noe sånt nå. Vi får se. Men de blir brukt i hvert fall. Så var det 2 for 15 for disse eggnudlene. Så jeg slang med 2 sånne. Det synes jeg var også en veldig bra pris. Jeg kjøpte et nett med avokado. Så kjøpte jeg cottage cheese, queso, cottage cheese. Det er 1,5% fett, og den er veldig god. Jeg kjøpte den forrige gang jeg var i Sverige også. Dette er surdeig, økologisk, ja, delte rundstykker eller noe sånt. Det ser ut som hamburgerbrød. Det jeg tenkte er at det er en veldig fin sånn lunch-sandwich-type ting. Jeg tror kanskje det er litt for grovt for Pia, men så tenkte jeg da at jeg tar det med og prøver. Kanskje jeg kan lage en omelett eller et eller annet sånt, noe godt å legge inn i hvert fall. Så kjøpte jeg kalkunpålegg, da litt med tanke på de rundstykkene. Og så kjøpte jeg fresk roulade, for det synes jeg er så utrolig godt, det var vanskelig å vise. Men den kostet 20 kroner. Her er den. Og det synes jeg ikke var så gærent. Pluss at det her også er veldig godt på knekkebrød med for eksempel en mager smøreost under eller noe sånt. Så måtte jeg ha mer munnskyllevann. Det er dyrt, altså, folkens. Det kostet... Oi, hvor mye var det jeg betalte? 70 kroner betalte jeg for den. Noe som er helt utrolig. Så for 12 kroner glasset så kjøpte jeg de spagettisausene her. Selvfølgelig, spagettisaus er best når du lager den fra bunnen av selv, men innimellom så er det bare ikke tid til det. Og for 12 kroner så synes jeg det var veldig bra pris. Det er nesten 700 gram spagettisaus, så det her er i hvert fall 2 måltider i ett glass. Den holder seg minst 4 dager i kjøleskap, så da tenker jeg at planlegger man middagene fremover, så kan man fint bruke et sånt glass på en uke, og da tilrettelegge det litt grann da. Og det synes jeg, og prisen var for god til at jeg kunne på en måte la den stå igjennom trent. Så var det 2 for 30 av disse macaroni and cheese dinner tingene, så da kjøpte jeg 2 av den. Det er en veldig kjapp og enkel kveldsmat slash middag hvis vi jobber sent. Ikke det sunneste som finnes, men veldig godt og veldig enkelt, og innimellom så trenger man det. Så for 49 kroner så fikk jeg 4 av det oppskjerte baconet her. Veldig godt til sånn som eggerøre, matretter til spaghetti carbonara for eksempel, andre pastaretter. Og det er 140 gram i pakka, så da synes jeg den var veldig grei, og 4 for 49, det synes jeg ikke var gærent i det hele tatt. Så kjøpte jeg en trepakke av det baconet vi alltid pleier å kjøpe, for det er alltid greit å ha litt bacon i fryseren. Så favorittmozzarellaen til meg og Pia, 4 for 30, og de her går ikke ut før i slutten av oktober, så vi har god tid, og vi liker gjerne en mozzarella-salat til lunsj, eller bruke det på hvis du skal lage hjemmelagd pizza for eksempel. Veldig godt, så da tok jeg med 4 av den. Til 12 kroner så fikk jeg også økologiske riskaker, som da er mais, chiafrø og linfrø og havsalt. Noe som jeg synes virket veldig spennende, så da hadde jeg lyst til å sjekke ut den, så da tok jeg med en pakke av den. 10 kroner, pakke med skorper. Det liker Pia veldig godt å ha magerost på, så da tenkte jeg 10 kroner, ikke gærent. Og så 3 for 30, så var det tilbud på pasta. Jeg kjøpte 3 pakker med fullkornpasta, jeg kjøpte 1 med penne og 2 med skruer, fordi at altså, vi lager mye pasta, sånn er det bare. Til lørdagen så kommer også Robin og skal spise middag hos oss, og da skal vi ha taco. Så 2 for 20 så kjøpte jeg 2 poser med tortillachips med chili, for det er favoritten våres. Jeg kjøpte dette megaglasset med tacosaus. Jeg forventer ikke at vi skal bruke opp det.
Det kostet 45 kroner, og jeg tenkte at det holder seg i hvert fall 2 uker åpnet i kjøleskap. Og tacosaus kan du bruke i hjemmelagde tacosauser, du kan bruke det i lasagne, altså du kan bruke det til så mye. Så jeg har ikke... Jeg har ingen tvil om at jeg klarer å bruke opp det glasset der på 2 uker, så derfor så fant jeg ut at prisen var såpass god da, for så mange retter jeg kan få ut av det, at da tok jeg med det. Tok jeg med en boks med guacamole, og en med ostesaus, og en pakke med 8 tortilla til Robin og Pia. Og så ble jeg veldig excited når jeg fant den her. 12 sånne pæredrikker til 30 kroner i en sånn eske. Og altså, det er ikke dyrt i det hele tatt, pluss at jeg leste på dem, og det er ikke... Det, i 1 dl så var det 35 kalorier, tror jeg. Så de er ikke den verste å drikke heller, så jeg tenkte det her var en kjempefin ting, sånn hvis du er tørst og skal ut i øra, så tar du med deg sånn, for jeg kan ta det med til lunsj. De hadde 3 andre smaker også, appelsin, blåbær og jordbær, tror jeg, men... Jeg hadde kjøpt apelsin, hadde de hatt flere igjen av den, men det hadde de ikke. Så da gikk jeg for pære i stedet, fordi pære er jo godt. Jeg kjøpte også en 4-pakk med Pepsi Max. Den står ikke her, for den står fortsatt i bilen. Jeg klarte ikke å få med alt inn. Og den kostet 30 kroner, de hadde tilbudt denne uka her. Men det var det jeg kjøpte på Eurocash. Tilsammen så betalte jeg 687 kroner. Noe som jeg ikke synes er gærent i det hele tatt, for jeg fikk veldig mye for pengene. Og med tanke på hvor mange gode tilbud de hadde der, så var det helt fantastisk. Så nå er det bare det å få alt sammen inne i fryseren og i skapet der det skal være. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det bra!